That was beautiful. Thank you so much. Det var vakkert, tusen takk. Have you had a great Sabbath? Yes. Amen. I have too. But the thing that's made it the best has been 24 decisions for baptism. Det som gjorde sabbaten aller finest var 24 som bestemte seg til å ta dåp. And I want to dedicate the best of my time to those people who have made that decision. Jeg har lyst til å vie det beste av min tid til disse menneskene. So after the meeting, instead of going to the campfire, I will be meeting with anyone who has checked baptism or rebaptism in this room. Og etter dette møtet, beklager dere på leirbålet, så har jeg lyst til å være sammen med de som har krysset av for enten dåp eller gjendåp. I want to give each one of you an opportunity to ask me questions. I want to pray for all of you. Jeg har lyst til å be for dere alle sammen. Jeg har lyst til at dere har mulighet til å stille meg noen spørsmål. And make sure you have support for this important decision that you've made. Og jeg vil være trygg på at dere har støtte for den viktige bestemmelsen dere har tatt. I was very excited also with someone else who came up to me at the end of the last meeting. Jeg ble også veldig glad over noen som kom til meg etter møtet. And this was a non-Adventist gentleman who just picked us up as we were stranded on the side of the road. Og det var en ikke-adventist som ble plukket opp langs gata. And he came up to me, Og han kom til meg. and his first words were, "Wow." Og det første han sa var wow. And I don't want to steal all the story because I know you're going to share all of the circumstances at the bonfire. Is that right? Jeg skal fortelle det som skjedde nede ved bålet etterpå, så jeg skal ikke ta hele historien fra deg. But this gentleman, we tried to invite him in the car, and he said he was busy and whatever. And I said, just come Saturday morning. Jeg bare sa til ham, kom bare på lørdagsmorgen. And he did. Og han kom. And I'm so excited that he did. Så jeg er så glad for at han kom. So if you have checked the box for baptism or rebaptism, please stay here in this room So we said after we're done. Hvis dere har krysset av for dåp eller gjendåp, så bli igjen her etter møtet. I'm going to say goodbye and shake hands with people, and then I'll come and meet all of you in the front. Jeg kommer til å si ha det bra og, ved døra, og så kommer jeg til å være sammen med dere etterpå. And remember, I have your name, so I know who you are. You can't Så hide. Husk, jeg har navnet deres, jeg kan ikke gjemme dere fra meg. I will find you if I Jeg need kommer to. til å finne dere hvis jeg må. But I want us to, of course, find the most important person, and that's God right now. Men selvfølgelig så vil jeg at dere møter det viktigste, og det er jo Jesus. Before we begin, I would like to ask him one more time to be with us. Og før vi starter, så skal vi lyst til å be om en gang til å være sammen med oss. Please bow your heads as Martine and I kneel in Bøy prayer. hodene i det vi kneler ned. Loving Father in heaven, Kjære himmelske far, we thank you and praise you. vi takker deg og vi priser deg. There is joy in heaven over one sinner that repents, Det er glede og i himmelen over en synder som vender om. but there is 24 times that joy now. Men nå er det 24 ganger denne gleden. And Lord, I pray that as we now enter into a very serious topic, Og Herre, jeg ber deg det vi trer inn i et veldig viktig emne nå, the judgment, dommen, we would understand that these precious souls have nothing to fear from the judgment now. hjelp oss til å forstå at disse 24 sjeler har ikke noe frykte for dommen. But Lord, I pray that all of us would make the same decision. Men jeg ber deg at vi alle gjør samme valget. Not just today, but Ikke bare every day. i dag, men hver dag. I pray that you would speak now through Martine and myself. Jeg ber deg at du kan tale gjennom Martine og meg selv. And I ask that our words would be not just what you want us to speak, Og jeg ber deg at de ordene vi skal tale, ikke er bare ord som du ønsker at vi skal but tale. be with our tone, be with the expression on our face. May everything just reflect the beautiful character of Jesus Christ. Og må stemmene våre og ansiktene våre reflektere den fantastiske karakteren til Jesus. For we ask in his name. Vi Amen. ber i hans navn. Amen. Many times, people are afraid when you talk about the judgment. Mange ganger så er menneskene redde når vi snakker om dommen. In fact, many people includes not just Christians.
Og mange mennesker, det inkluderer ikke bare kristne. When people think about negative things, Når mennesker tenker over negative ting, natural disasters, naturkatastrofer, or any sort of devastating thing that happens in a country, like a famine or disease, eller om det sykdommer eller hungersnød eller slike ting, people often think of judgment. så tenker mennesker ofte på dom. And who do they believe is doing the judging? Og hvem tror dere de tror dommeren? God, right? Det Absolutely. Gud, helt klart. In fact, did you know Visste dere faktisk there is religion even in the secular world? at det finnes religion til og med i den sekulære verden? If you look at insurance companies, Hvis du ser på forsikringsselskap, every insurance company is religious. hver forsikringsselskap religiøs. All you have to do is read any of their policies. Bare les gjennom de vedtektene deres. They have what's called an exclusionary clause at the end of all of their policies. Helt på slutten så har de alltid et sånt unntak. It's basically what they don't cover. Det ting som de ikke dekker da. And they have this big long list of things, and at the end of all of them is a little phrase. Og de har en lang liste med ting som de ikke dekker, så det en liten frase helt på slutten. Or acts of God. Eller gjerninger av Gud. They all believe in God. Så alle tror på Gud. To blame him, at least. De skylder i hvert fall på han. So I thought of the same thing when the tsunami hit Japan. Så jeg tenkte på det når tsunamien slo inn over Japan. How many people do you think thought about judgment? Hvor mange mennesker tenkte om dom når det skjedde? Anyone you remember the disaster in Japan? Noen som husker den katastrofen i Japan? Anyone go and help out? Noen som gikk og hjalp? Wow, praise the Lord. There's one person, that's great. En person, det I flott. wasn't the only person who got irradiated there, that's great. Da var ikke jeg den eneste som ble strålet. I can tell you that when I got on the plane, they offered me a business class seat for like a couple $100. Når jeg kom på flyet, så ga de meg sånn businessklasse sete på flyet for flere $100 And then verdi. they said, we'll just take 10,000, 12,000 miles, like, But- like frequent flyer miles. Det tar bare 10-12 000 mil. And when I got up there was nobody on the plane. Det var ingen på flyet. Nobody wanted to go there. Ingen hadde lyst til å reise dit. Do you think the Japanese people thought about judgment when the tsunami hit them? Tror du at japanerne tenkte på dommedagen når tsunamien slo over, eller traff Japan? I think a lot of them did. Jeg tror mange av dem tenkte på det. And of course, we as Adventists think of it in a religious sense as well. Og vi som adventister tenker det på en åndelig måte også. But what did they think about it? Men hva var det de tenkte? Does anyone know what religion Japan is? Vet dere hva slags religion det i Japan? Anyone know? Shinto is their ancient religion. Shintoismen av den gamle religionen deres. But this is, if you take a poll right now in Japan, this will be 70% of the people. Men hvis du har et sånn spørrelse, ja, det er vel det 70% av de vil være shintoister. What do you think? 70% are atheists. Unnskyld, 70% er faktisk ateister i Japan. But interestingly enough, Men det som er interessant, this nation of atheists, at denne nasjonen av ateister, when the tsunami hit them, når tsunamien kom, they proved a point that I think is critical in every human being's life. så beviste det noe som er kritisk og viktig i hvert menneskes liv. When you're going to die, Når du dør, there's no atheists. da er det ikke noe ateister. People don't cry out to evolution or natural selection. Mennesker de skriker jo ikke til evolusjon eller naturlig seleksjon. And people don't cry out to Buddha or Muhammad either. Og de ber heller ikke til Buddha eller Mohammed. Any guesses as to what the rescue logo looked like for Japan and the relief effort? Kan dere gjette hva logoen til bistandsarbeidet var? Let's all humanly help one another. La oss menneskelig hjelpe hverandre. Let's forward the evolution of our species. La oss fremme evolusjon av vårt art.
No, let's Nei. pray for Japan. How about that? La oss be for Japan. This is a nation of atheists. Det er en nasjon av ateister vi snakker om her. Think they're really atheist? Tror du de er virkelig ateister? If you doubt, I'll show you a couple others. Jeg kan vise deg noen flere. Any ideas on what that symbol means? Anyone read Chinese characters? Noen som Besides kan me? lese kinesisk, kan fortelle meg hva det står for der. Pray for Japan, love. Be for Japan, kjærlighet. That's from a nation of atheists. Og det er en ateistisk nasjon. There are no atheists Det er ikke noen ateister der when you're in the judgment. når du er i dommen. When I was there, I had the privilege of caring for many patients. Når jeg var der, så kunne jeg behandle mange pasienter. This is just one patient. Det er bare en av dem. This lady was so cold, she had like 8 sweaters on. Den damen hun frøs så mye, så hadde 8 gensere på seg. In a room this size, we had 100 people staying as their home in the room. Og i et rom som dette her, så var det 100 personer som levde der, som hadde det som sitt hjem. This 80-year-old lady had pneumonia, Hun hadde lungebetennelse. Damen hun var 80 år gammel. but she was so weak that she could not swallow any pills. Hun var så svak at hun ikke engang klarte å ta medisiner. I examined her, Jeg undersøkte henne, and I suggested a treatment, and I talked to her daughter, og jeg foreslo en behandling og snakket med datteren hennes. and I crushed up the medicines and made a tea out of the antibiotics. Og jeg knuste tablettene og lagde en te ut av antibiotikaen. You know, I preached a lot of sermons when I was in Japan, Jeg hadde mange taler i Japan, but I didn't do much talking, men jeg snakket ikke så mye. but I did a lot of preaching. Men jeg preket mye. That atheist woman, when I was done, Denne ateistiske kvinnen, når jeg var ferdig med henne, I prayed with her, så ba jeg med henne. just like I did with every single patient that I saw. Akkurat som med hver eneste annen pasient som jeg hadde undersøkt. And they all loved it. Og de elsket det alle sammen. In fact, this woman said in Japanese to her daughter, Og damen der sa faktisk på japansk til datteren sin, "What room is this doctor staying in? hvilket rom hadde han legen bor på? Because I want to put my mat right next to his." Fordi jeg har lyst til å legge matten min rett ved siden av hans. I didn't have to share Jesus with her Jeg måtte ikke dele Jesus med henne, because she could see him already. fordi hun kunne allerede se ham. But perhaps we as Adventists think of judgment in a similar way. Men kanskje vi tenker likt som adventister om dommen. We think about maybe the mark of the beast, right? Tenker kanskje om dyrets merke, The seal of God. Guds seil. We know that the issue at the end of time will be the Sabbath, right? Og vi vet at nøkkelpunktet på slutten vil være sabbaten, The law of God, right? Or Guds the law of lov. men. eller menneskenes lov. But consider for a moment the Bible's definition of sin. Men hva er Bibelens definisjon på synd? Can anyone tell me what 1 John 3:4 says? Noen som kan fortelle meg hva 1. Johannes 3,4 sier? That's right. Sin is transgression of the law. Synd er lovbrudd. You can read it. That's fine. Hver den som gjør synd, bryter også loven, for synd er lovbrudd. So, sin is transgression of God's law. Så synd er brudd på Guds lov. But are there other definitions? Men er det noen andre definisjoner? There actually is. Det er det faktisk. Romans chapter 14, verse 23 Romerne 14, vers 23. says, whoever commits sin, right? Well, no, that's 1 John, no. But that's true. That is one of the definitions. We're on another definition right now. It says, whatsoever is not of... Oh, who said that? That's right. Faith, it is what? Sin. Is it possible... I'm sorry, go ahead. Alt som ikke er tro, det er synd. Is it possible to do the right thing for the wrong motive? Kan du gjøre det riktige handling for et galt motiv? Right? So if you're not doing something by faith, you could be doing it for some other reason. Så hvis du ikke gjør noe ved tro, How så about kan du gjøre det på noe James annet chapter motiv. 4, verse 17? Does anyone know what that verse says? Noen som vet hva Jakob 4, 17 sier? To him who knows to do good Det er han and som, does not do it,
Yes, to him it is sin. Den som Bless- altså vet hva godt han burde gjøre, men ikke gjør det, for ham er det synd. But my question is this: Men spørsmålet mitt er nå, what if you don't know? hva hvis du ikke vet? Have you thought about that? Har du noen ganger tenkt over det? What if you don't know? Hva hvis du rett og slett ikke vet? You know, a lot of people have confusion about the judgment. Og mange er helt forvirret når det gjelder dommen. Sometimes we don't see the forest for the trees, as we say in Og English. noen ganger så ser vi ikke skogen på grunn av alle trærne. I'm going to just read a passage, but I'm not going to fill in the blanks. Jeg skal lese noen avsnitt, jeg skal ikke fylle inn det som står blank. And I'll let you guess what they say. Go ahead. Og jeg vil at dere gjetter hva som står der. Mens Jesus og disiplene satt på Oljeberget, skildret han på denne måten det som skulle skje på den store dommens dag. Han framholdt at avgjørelsen da kommer til å avhenge av ett punkt. Når folkeslagene samles for ham, vil det bare være to grupper. Det som avgjør deres evige skjebne vil være: hver av oss vil stå eller falle i dommen i samsvar med Kristi leveregel som er: når vi da har oppnådd han har oppnådd sin hensikt med oss, da er vi skikket for himmelen fordi When I was in Japan, everything was destroyed. da jeg var i Japan, så var alt ødelagt. I had boats that were impaled in buildings, and cars were wrecked in the boat. Jeg hadde båter som sto i bygninger, og biler som da var oppe i båten. Everything I could see was desolation. Alt det jeg kunne se var ødeleggelse. These were actual pictures from our team. Og det var faktisk bilder fra teamet vårt. Some people tried to outrun the tsunami. Noen prøvde å løpe under bølgen, You can't outrun the tsunami. men det klarer du ikke. Some people didn't even know what hit them. Noen visste ikke engang og skjønte ikke engang hva som skjedde. As we were going to do medical work at a hospital, I det vi reiste for å gjøre noe medisinsk arbeid på et I sykehus, passed a destroyed flower shop. så kom jeg forbi en ødelagt blomsterbutikk. And this flower shop owner was trying to clean the thick layer of mud off of her store. Og denne eieren til den blomsterbutikken, hun prøvde å ta ut all gjørme fra butikken sin. She finally threw down the hoe Hun kastet ned hakken sin til slutt, and gave up. og ga bare rett og slett opp. And her mother was depending on her for support, Og moren hennes var avhengig av hennes støtte, but she had nothing left. men det var ingenting igjen. So we came over to this woman, Så vi kom over til denne damen, and I observed that she had her entire life destroyed in a moment. og jeg så at hele livet hennes var bare ødelagt på et øyeblikk. For a moment, I took off my white coat, Jeg tok av den hvite kappen min, and I was just a human being, og var et menneske. and listened to her suffering. Og jeg lyttet til hennes lidelser. But you know, it's easy to be nice to a flower shop owner. Men det var veldig enkelt å være snill til en som eier en blomsterbutikk. Well, what about people who are homeless? Hva med mennesker som er hjemløse? Is it maybe a little harder to be nice to them? Det er litt vanskeligere å være snille med dem. Because there's no reason they should be homeless, right? For det er ikke noen grunn at de skal være hjemløse, ikke In sant? fact, most homeless people are For de aller easy. fleste er ate. Something that begins with this and lazy. Is that what I heard? Det er ikke late, ikke sant? That's false. It's not true. Det er faktisk ikke sant. I said most homeless people. That Yes, means sir. greater than 50%. Jeg sa de fleste er de hjemløse, og det er mer enn 50%. They are something easy. De er et eller annet ate. Yes, they're crazy. Who said that? That's correct. De er gale. If you've worked with the homeless, you know that. For hvis du jobber med hjemløse, så er du faktisk klar over det, så vet You du remember det. the guy who's walking down the street kind of talking to himself? Så var det en fyr som gikk nedover gata og snakket til seg selv. Do you know why he's talking to himself? Vet du hvorfor han snakker med seg selv? Because he hears a voice. Fordi han hører en stemme. It's an actual voice in his head. Og det er en faktisk stemme i hodet hans. Greater than 50% of the homeless population has a psychiatric diagnosis. Mer enn halvparten av de hjemløse har en psykiatrisk diagnose. It could be schizophrenia, Det kan være schizofreni, bipolar, bipolar, depression, anxiety, depresjon, addictions. angst, avhengighet. They all
pretty much suffer from some psychiatric diagnosis. De aller fleste har en eller annen psykiatrisk diagnose. I took care of the 50,000 homeless people in the city of San Francisco Jeg var ansvarlig for 50 000 hjemløse i byen San Francisco, because I worked at the county hospital there during my residency training. for jeg jobbet i det lokale sykehuset når jeg tok spesialutdanningen min. And I remember I had a trauma. Og jeg hadde en akuttsak. A guy had gotten drunk and fallen down and smashed his head open. Det var en mann som hadde drukket, og som hadde falt, som hadde knust ansiktet. Og, When people are a major trauma, we cut off their clothing quickly to expose them to assess them. og når de har sånne alvorlige skader, så bare klipper vi opp klærne for å se om hvilke andre ting som skjuler seg. And one of my nurses was peeling off his socks in sheets. Og en av sykepleierne tok av sokkene i lagvis. And the smell was so bad. Og lukten var så ille. She threw down her hand and said, "Sir, your feet stink. Did you know your feet stink? You need to clean them." Og hun bare kastet den. Herre, beina dine, de stinker. Du må vaske dem. And I didn't criticize her. Jeg kritiserte ikke henne for I det. said, "I'll take it from here. Thanks. You can go." Jeg tar det herifra, du kan bare gå. So I assessed this man. Så jeg undersøkte mannen. I did all my studies and x-rays and treated his wounds. Jeg tok røntgen og så på alle sårene og ja. And as I was sewing him up, Og i det jeg sydde den opp igjen. I said, "Hey, are you related to this photographer?" Er du i slekt med den fotografen der? The most famous photographer in San Francisco has your last name. Fordi den mest kjente fotografen i San Francisco har samme etternavnet som deg. That's me. Han sa, det er meg. And I said, "What?" Hva? He's like, "Yes, that's me." Det er meg. Jo. I said, "What happened to you, sir?" Men hva skjedde med deg? He said, "As you said, I was at the top of my career. Som du sier, jeg har vært på toppen karrieren min, But I was so busy that I was neglecting my family. men jeg var så travelt opptatt at jeg neglisjerte familien min. One day I woke up and I saw a note beside my bed. My wife was gone and she took the kids. En dag så våknet jeg, og så jeg en beskjed ved siden av sengen min at kona mi, hun hadde tatt barna sine og bare reist fra meg. I was so depressed I started drinking. Jeg var så deprimert at jeg begynte å drikke, And my work started to suffer. og jobben min ble I dårligere. lost contract after contract. Jeg har mistet avtale etter avtale. I lost my house. Jeg mistet huset mitt. I lived in my car for as long as I could. Jeg prøvde å beholde bilen så lenge jeg kunne, But then I lost everything. men så mistet jeg alt. Sometimes we don't know the story behind people's lives. Noen ganger så kjenner vi ikke til historien bak menneskene. Sometimes we're quick to judge Noen ganger er vi litt for raske til å dømme, without actually working with that population. I stedet for å jobbe med denne befolkningsgruppen. Do you think that one word that you say can be powerful? Tror du at ett ord som du sier kan være kraftfull? Do you think one word from you could destroy someone? Tror du at ett ord som du uttaler kan ødelegge et menneske? Do you think one word could save someone for eternal life? Tror du at ett ord kunne frelse noen inn i evigheten? You want a short sermon? That's pretty short. Vil du ha en kort tale? Den er ganske kort. But let's take a look. Men la oss se. Kristus har knyttet sine interesser til menneskene og ber oss om å bli ett med han i arbeidet for å frelse dem. For intet har dere fått det, sier han, og for intet skal dere gi det. Synd er den største av alle onder, og det påhviler oss å ha medlidenhet. Now, it says sin is the greatest of all evils. Det sier at synd er den største av alle onder. It's not starvation. Det er ikke sult, It's not poverty. det er ikke fattigdom, It's not ignorance. det er ikke likegyldighet, It's not pain. det er ikke smerte. The worst evil is sin. Det verste av alt er synd. And when we understand that, we will truly begin to help the world around us. Og når vi forstår dette, så vil vi hjelpe verden rundt oss. Go ahead. Det er mange som feiler, og som føler sin skam og sin tåpelighet. De hungrer etter oppmuntrende ord. De ser på sine feiltrinn og det de har gjort galt, inntil de nesten blir drevet til fortvilelse. Disse menneskene må vi ikke forsømme.
Hvis vi virkelig er kristne, vil vi ikke gå forbi dem på den andre siden av veien. Vi vil ikke holde oss lengst mulig borte fra dem som mest trenger vår hjelp. Når vi ser mennesker i nød, enten det skyldes sorg, lidelse eller synd, And må I vi want to stop there for a aldri minute. si, dette angår ikke meg. It says when we see people in trouble, whether through affliction or through sin, Og det står her at hvis vi ser mennesker, om det enten skyldes nød eller synd, when I see somebody with an injury, når jeg ser noen med en skade, do you think I care if it was their fault or not? tror du jeg bryr meg om det var deres feil eller ikke? Well, because you were careless, I'm not going to fix it for you. Ja, fordi du var skyldig i det der, så kommer jeg ikke til å reparere det eller That's fikse what I det. love about my job. Og det elsker jeg med jobben min. I'm not the judge. Jeg er ikke dommeren. I just heal people, Jeg bare helbreder folk. and I heal them all. Og jeg heler dem alle. Hjelper Whether dem or alle. not it's their fault, Om det er deres feil eller ikke, whether or not they can pay, om de kan betale eller ikke, whether or not they are worthy. om de er verdt det eller ikke. Because they're a human being, I help them. Fordi de er mennesker, And if derfor they were hjelper a dem. little puppy, I would help them too, but I'm not a veterinarian. Men hvis jeg hadde vært en liten valp, ville jeg også hjulpet, men jeg er jo ikke dyrelege da. Okay, ye which are spiritual. Dere som lever ved ånden, må vise ham til rette, men gjør det med varsomhet. Driv fiendens makt tilbake med tro og bønn. Excellent. Tal tro og oppmuntring, og det vil være en legende balsam for dem som er knust og såret. Mange føler seg avmektige og motløse i livets store kamp, mens bare ett eneste ord. So how many? Så hvor mange? One word would have done, go ahead, Et eneste ord med vennlig oppmuntring kunne ha gitt dem kraft til å vinne en seier. Aldri bør vi gå forbi et menneske i nød uten å bringe dem trøst som Gud har trøstet oss med. can you imagine someone saying, wow, you know, that sermon was what changed my life? Kan du tenke deg at noen som sier, det var den talen som forandret livet mitt? And I'll be like, yeah, was it the truth that transforms the world? Ja, var det den sannheten som forandrer verden? No. Nei. And they might look at me and they'll say, it's when you smiled at me Ja, kanskje, nei, det var når du smilte til meg. and said, courage. Og så var vi godt mot. One word. Et ord. When we looked at the street of this flower shop owner, Når vi så på gata til denne it was just blomsterbutikkeieren, covered with a layer of mud. så var det masse gjørme der. In fact, when I looked in the back of her shop, there was like fish and like crabs that had made it in there. Og når jeg kikket i bakrommet på butikken, så var det liksom fisker og krabber og alt mulig rart. We took the hoe from her hands Vi tok hakken fra henne, and we started to work on her shop. og så begynte vi å jobbe i butikken hennes. You know, she didn't have any injuries that needed treating as a physician, Hun hadde ikke noe sår eller skade som hun trengte legehjelp til. but you don't have to be a professional to show that you care. Men du trenger ikke være noen profesjonell hjelper eller lege til å You vise at du can bryr deg. do what others cannot do for themselves. Du kan gjøre ting som de ikke kan gjøre for seg selv. There was one time in my professional training that I defied one of my professors. Det var en gang da jeg trosset en av professorene We were mine. so busy. We had 4 ambulances in 30 minutes. Vi hadde 4 ambulanser som kom på rekke og rad innen 30 minutter. But one thing was in common with all these ambulances. Men det var noe som var det samme, som var felles i alle disse ambulansene. They all had people that were greater than 300 kilos. De tok alle med seg folk som veide mer enn 300 kilo. These were special wide gurneys that they brought them in on. De var sånn ekstra vide båre som de bærte dem inn i. And my attending professor got very frustrated. Og min professor, han ble virkelig frustrert. The charge nurse was making a joke out of it. De lagde bare en vits ut av det der. She said to me, "Do you have the big boy in room 3?" Og har du den store gutten på rom 3? And he finally threw down the chart and said, "Why do they keep sending me all these beached whales?" Og han kastet ned blokken og bare sier, hvorfor sender de alle disse strandede hvalene til meg? And I stopped him. Og jeg stoppet han. And I said, "Sir, Professor, would you speak to that patient that way if he were your brother?" ville du ha snakket til ham på den måten hvis han hadde vært broren din? And he in anger threw the chart down and said, "Well, excuse me, Father Tim, why don't you just go see the patient?"
Og han bare kastet ned blokken og sier, ja, unnskyld, fader Tim, bare gå og se pasienten. And I said, I will. Det skal jeg gjøre, sa jeg. Because as far as I'm concerned, he is my brother. Fordi så langt det gjelder meg, så han faktisk min bror. I came into a room where this man was 400 kilos. Jeg kom inn til et rom hvor han mann på 400 kilo lå. He was so large that the paramedics had to break the door jamb just to get him out of the house. De måtte faktisk bryte seg gjennom døren for å få han ut av huset, ambulansesjåførene. He was complaining of severe abdominal pain. Og han har store smerter i magen. And I thought he might have had acute appendicitis. Og jeg tenkte at han kanskje hadde akutt blindtarmbetennelse. So I immediately picked up the phone to call my ultrasound tech. Så jeg tok opp telefonen og snakket med ultralydansvarlig. When they answered the phone, Når de svarte på telefon, they said, Riesenberger, if this is room 3, the answer is no. hvis det rom 3 Riesenberger, så svaret nei. I said, wait a minute, you don't even know what I'm going to ask. Du vet jo ikke engang hva jeg skal spørre, sa They jeg. said, my ultrasound probe cannot penetrate a foot of fat. Min ultralyd, sonde, den kan ikke gå gjennom et fot med fett. Det funker ikke. Goodbye. Ha det bra. Klikk. So I called the CAT scan tech. Så jeg snakket med de som har CT. And they said, if this is for room 3, Dr. Riesenberger, forget it. Hvis det til rom 3, glem det her, lege Riesenberger. I said, I have to check him for appendicitis. Jeg må jo sjekke om han har blindtarmbetennelse. He says, number 1, he won't fit through the scanner. For det første, så har han ikke plass inni det røret. I said, we can use the open CT Ja, scanner. men vi kan jo bruke den åpne CT-maskin. He will break the table. Han kommer til å knuse bordet vårt. The weight limit is only 200 kilos. Grensa 200 kilo. Goodbye. Ha det bra. Klikk. Then I got on the phone with the UC Davis Zoo. Så ringte jeg til This is a true story. I'm not lying. en dyrepark. And I Og said, det er hey, sant. what's the weight limit on your CT scanner? Og jeg spurte, hva vektgrensa på deres CT-skanner? I don't know, maybe 10 tons. Kanskje 10 tonn? I said, can you take about 1,000 pounds? Kan du ta omtrent 1000 pund, eller 500 They're kilo like, da? lightweight, sure. Send Ja, them over. selvfølgelig. Bare send dem hit, ikke noe problem. Then they called back Og så ringte de tilbake. and they said, wait a minute, is this a human being? Er det et menneske? You know, from a legal standpoint, we can't take that liability. Fordi sånn lovlig sett så kan ikke vi gjøre det. The answer is no. Svaret nei. Do you think I needed to tell this man that he was fat? Tror du jeg måtte fortelle han mannen at han var tjukk? Do you think I bothered to do that? Tror du jeg brydde meg om å fortelle ham det i det hele tatt? I'm calling the zoo to get him a CAT scan. He knows that. Jeg ringer dyreparken for å få han til å ha en CT-prøve, og han vet jo det. He doesn't need me to tell him that. Han trenger ikke det å fortelle ham det. He's reminded every day of his life Han blir minnet på det hver bidige dag i livet of sitt. what is wrong with him. Hva som var galt med han. But that man is a son of God. Men denne mann er en sønn av Gud. And Jesus died for him. Og Jesus døde for han. Sometimes we forget that. Noen ganger så glemmer vi det. Sometimes we don't look past the outside Noen ganger så ser vi ikke forbi det ytre. and see someone who's hurting inside. Og så ser vi ikke at det er noen som har det vondt inni seg. You know, I had a friend of mine who was a food service director for one of our Adventist hospitals. Og jeg hadde en venn som var ansvarlig for maten på et av våre adventistsykehus. And people would laugh and they'd make jokes. Og de lo, og de gjorde vitser. Nei, da He was overweight. han var overvektig. He had diabetes, high blood pressure, high cholesterol. Han hadde høy kolesterol, diabetes, høy blodtrykk. And when he would walk down the hall of the hospital, Og når han gikk nedover gangen på and sykehuset, they would say, oh, Russ, doing a little bit too much quality control there, huh? og Russ, sjekker du litt for mye på maten der? And they would give him a slap, Og de ville slå han, eller gi ham en dask. and he would laugh, Og han lo, but he would die men inside. han døde innvendig. It didn't matter that he was trying. Det gjorde ikke noe at han prøvde. They didn't listen. De lyttet They ikke. didn't know. De visste ikke. He came to the New Start program, and for 19 days, he got off all his medication. Han var på et nystartprogram, og i 19 dager så kunne han slutte med alle medisinene, eller sluttet han med alle He medisinene. was off all his insulin, all his antihypertensive, and all his anti-cholesterol medications. Så han kunne slutte med all insulin og all
blodtrykkssenkende midler og kolesterolsenkende And midler. it was only after losing about 10 kilos, Først etter han mistet 10 kilo, but he still looked fat, men han så likevel tjukk ut, and he still was teased. og han ble fortsatt mobbet. But what I did with that man was I got up with him at 5 o'clock in the morning, and we walked 10 kilometers a day. Men jeg sto opp med ham klokken 5 om morgenen og gikk en hel mil med ham om dagen. And one morning, he couldn't see his path, and he snapped his ankle. Og en dag så gikk vi, han kunne ikke se stien, så han vrikket ankelen. And I said, Russ, no, don't move, brother. Ikke flytt på deg nå, sa He's jeg. like, no, I can make it. I only need to klarer det. finish the 10 kilometers. Jeg klarer det, jeg klarer mila. He had broken both bones in his ankle, Han hadde faktisk brukket begge beina i ankelen. but he didn't want to give up. Han hadde ikke lyst til å gi opp. I hope you don't give up on the people around you. Jeg håper ikke du gir opp på mennesker rundt deg. Instead of criticizing them, I stedet for å kritisere dem, help them out. hjelp dem. Go to the gym with them. Gå på trening med dem. Do a cooking school with them. Ha noen kokekurs med dem. Pray with them. Be med dem. Give them a hand up Gi dem en hånd som løfter dem opp, rather than a put down. enn å trykke dem ned. We decided that some of the arrangements in the flower shop were still good. Vi så at noen av de bukettene var fortsatt fine i den blomsterbutikken. So after we placed them all out on display, there was still a few things to sell. Så når vi tok alt ut, så var det fortsatt noen ting hun kunne selge. We carted away all of the black mud, Vi kjørte bort all den gjørma, and it started looking like a flower shop again. og det begynte å se ut som en blomsterbutikk igjen. One time, I was taking care of a patient, En dag så var jeg sammen med en but pasient, everyone got in the room before me. men alle kom inn på rommet før meg. There was the nurses, Det var sykepleierne, the CT tech, det var han som tok the CT-prøven, social worker was even in there. til og med sosialarbeideren var And der. I'm just like, can I see the patient too? Kan jeg få lov til å se pasienten, jeg også? And they were taking the history even ahead of me. Og de tok historien hans selv før jeg kom inn. It turns out she was a young woman that was raped. Det var en ung dame som hadde blitt voldtatt. And they said, ma'am, where were you raped? Hvor ble du voldtatt? I was at work. Jeg var på jobben. Well, where do you work? Hvor jobber du? On the corner of Main and 3rd Street. På hjørnet på Main og 3. gata. Hovedgata og 3. gata. And as soon as she said that, all of the sympathy evaporated from the room. Og i det hun sa det, så var all sympatien borte av det Everyone rommet. left the room Alle gikk ut av rommet. because this woman was a prostitute. For den damen var en prostituert. And they felt that she deserved it. Og de følte at hun fortjente det. But I talked to her. Men jeg snakket med henne After I finished the exam and treating all of her injuries, etter jeg hadde behandlet henne og hjulpet henne. and I found out she was a single mom, Og jeg fant ut at hun var en enslig mor. and she was going to school to be a dental hygienist. Og gikk på skole til å bli en tannlegeassistent. And she refused to take any government assistance. Og hun ville ikke ha noe statlig støtte. She's like, I don't want a handout. Jeg vil ikke ha hjelp. I can provide for my own children. Jeg kan ta vare på mine egne barn. But she was doing it in the only way she felt was possible. Men hun gjorde det på den eneste måten som hun trodde var mulig. And so I told her, ma'am, next time you may be killed. Neste gang blir du kanskje drept, fortalte jeg henne. There is another way. Det er en annen måte å gjøre det på. And I forced the social worker to come back in the room. Og jeg tvang sosialarbeideren til å komme tilbake. Perhaps if you put yourself in her place, you might think differently. Kanskje du ville ha tenkt annerledes hvis du hadde vært i hennes sted. Sometimes people are committing sin because that's the only way they know. Noen ganger så bryter mennesker, eller gjør mennesker synd for den eneste måten de vet å gjøre ting på. But through love, you can show them a better way. Men gjennom kjærlighet så kan du vise dem en bedre måte å gjøre det på. When we were done, Når vi var ferdige, it didn't look too bad. så det ikke så ille ut. In fact, the response of Mrs. Sato was amazing. Responsen til den damen var helt utrolig. I don't speak any Japanese, Jeg snakker jo ikke noe japansk, but some things don't require translation. men visse ting trenger ikke noe oversettelse. She told us, you have given me hope for my life. Hun fortalte meg, du har gitt meg håp for livet mitt. My mother and I were going to kill ourselves right before you came. Min mor og jeg vi skulle drepe oss But now I rett før du know kom. I can rebuild Men nå vet jeg at jeg kan bygge det opp igjen. and that there is hope for my business and my life.
At det er håp for bedriften min og for livet mitt. Have you figured out the question God will ask you yet? Har dere skjønt hvilket spørsmål Gud kommer til å stille dere i dommen? If you haven't, Hvis read ikke- Matthew chapter 25. Les Matteus 25. Så skal kongen si det til dem på sin høyre side. Kom hit, dere som er velsignet av min far, og ta i arv det rike som er gjort i stand for dere fra verdens grunnvoll ble lagt. For jeg var sulten, og dere ga meg mat. Jeg var tørst, og dere ga meg drikke. Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Jeg var naken, og dere kledde meg. Jeg var syk, og dere så til meg. Jeg var i fengsel, og dere besøkte meg. Da skal de rettferdige svare, Herre, når så vi deg sulten og ga deg mat, eller tørst og ga deg drikke? Når så vi deg fremmed og tok imot deg, eller naken og kledde deg? Når så vi deg syk eller i fengsel og kom til deg? Og kongen skal svare dem, sannelig, jeg sier dere, det dere gjorde mot en av disse mine søsken, har dere gjort mot meg. Oh, wait a minute. That's not what we really believe about the judgment, is it? Men det er jo ikke det vi virkelig tror om dommen, er det det? Well, show me from something more official. Vis meg noe mer offisielt da. Is that official enough for you? Er det offisielt nok for dere? Når menneskesønn kommer i sin herlighet, og alle englene med ham, da skal han sitte på sin trone i herligheten, og alle folkeslag skal samles foran ham. Han skal skille dem fra hverandre. Mens Jesus og disiplene satt på Oljeberget, skildret han på denne måten det som skulle skje på den store dommens dag. Han framholdt at avgjørelsen da kommer til å avhenge av ett punkt. Når folkeslagene samles for ham, vil det bare være to grupper. Det som avgjør deres evige skjebne vil være hva de har gjort eller forsømt å gjøre for ham, personifisert i de fattige og de som lider. Slektenes håp. How many points does the decision turn on in the judgment? Hvor mange punkter avhenger bestemmelsen? Just one. Bare ett. It's very simple. Det er veldig enkelt. Well, if you still don't believe me, let's read this one. Hvis dere fortsatt ikke tror på meg, så kan vi lese dette. Hver av oss vil stå eller falle i dommen i samsvar med Kristi leveregel. Alt dere vil at andre skal gjøre mot dere, skal også dere gjøre mot dem. Well, wait a minute. What is Matthew 7:12? What's another word for that? Hva er et annet navn på Matteus 7,12? It's the golden rule. Ja, den gylne regel. It's not rocket science. Det er ikke noe stor astronomifysikk. But wait a minute, I thought it was the Sabbath. Men jeg trodde det var sabbaten. Yes, of course, the Sabbath is going to be the issue at the end of time. Selvfølgelig så vil sabbaten være et av skilletegnene på But did you slutten. know God already knows how you're going to respond to the Sabbath? Men vet du at Gud allerede vet hvordan du responderer til sabbaten? He already knows how you're going to respond to all of his commandments. Did you know that? Han vet allerede hvordan du vil forholde deg til alle hans bud. And this is why he can use this question for every man, woman, and child. Og derfor kan han bruke dette spørsmål til hvert barn, hver kvinne og hver mann. Whether you're 5 Om du er or 5 95, eller 95, can you understand the golden rule? kan du forstå den gylne regel. You know, even Elias, I think, can start to understand the golden rule, can't he? Jeg tror at til og med Elias kan snart forstå den. He'll get the true test when baby number 2 comes along, right? Han kommer med den riktige testen når baby 2 kommer. How can God judge like this? Hvordan kan Gud dømme på den måten? Let's read. De som Kristus taler rosen om i dommen, har kanskje hatt lite kjennskap til teologi, men de har levd etter hans prinsipper. Under påvirkning av Den hellige ånd har de vært til velsignelse for sine omgivelser. Også blant hedninger finnes det mennesker med dette vennlige sinnelaget. Før de fikk høre livets ord, har de vist vennlighet mot misjonærene. De har enda hjulpet dem med fare for sitt eget liv. Notice they cherished the spirit of kindness. De hadde et vennlig sinnelag. You know, a lot of these debates that go on in our church, Mange av disse debattene som er i kirken vår, I can already tell who's in the wrong. jeg kan fortelle dere hvem som er galt. You look at people's spirit. For du ser det på det sinnelaget. I want my way. Men jeg vil ha det på min måte. Okay, let's vote. Ok, la oss velge. Oh, all right. Ja, Let's vote again. la oss velge en gang til. Okay, let's vote Ja, men again. la oss velge en gang til. Leave it alone. Bare la det være.
It's so sad. Det så tragisk og It's trist. like we're little children. Vi akkurat som små barn. If I don't get my way, I'm taking my marbles and I'm going home. Hvis ikke jeg får det som jeg vil, så tar jeg med meg klinkekullen og bare gå hjem. You won't play with my toys anymore. Du får ikke lov til å leke med mine leker lenger. It's so sad. Det så trist. We're not kind to Vi one another. ikke snille med hverandre. We're not respectful to Vi one viser ikke another. respekt for hverandre. If we don't have our way, Hvis ikke vi får det på som vi vil, it's no way. så det ingen måte å gjøre det på. And we'll make sure that no one can play if we can't play. Og vi forsikrer oss at ingen kan leke så lenge ikke vi får lov If til you å don't leke. follow my rules, Hvis ikke du følger mine regler, you can't play with my game. så kan du ikke leke min lek. I think you probably know what I'm talking about. Jeg regner med dere skjønner hva jeg And if snakker you om. don't, talk to Daniel afterwards. Og hvis ikke, snakk med Daniel etterpå. Let's take a look and read here. Next one. Blant hedningene det noen som tilber Gud uten å vite det. De har aldri fått lyset gjennom noe menneskelig redskap. Likevel vil de ikke gå fortapt. Selv om de ikke kjenner til Guds skrevne lov, har de hørt hans røst tale til dem i naturen, og de har gjort det som loven krever. Deres gjerninger vitner om at Den hellige ånd har rørt ved dem, og Gud anerkjenner dem som sine. I can tell you that there are many people who are following God without even knowing him. Jeg kan forsikre dere at det mange mennesker som følger Gud, selv om de ikke kjenner ham. But I'm going to make an appeal. Men jeg skal gjøre et appell. It says that some of them saw God through nature. Det står at noen så Gud gjennom naturen. I did not grow up as a Seventh-day Adventist. Jeg vokste ikke opp som adventist. And I'm telling you right now, I did not see him in nature. Og jeg må fortelle deg, jeg så ikke Gud i naturen. I'm so thankful for the people who shared Jesus Christ and the Seventh-day Adventist message with me. Så jeg så takknemlig til de som fortalte meg om Jesus og delte Adventbudskapet med meg. Yes, some people will come to know God without you, Ja, noen vil bli kjent med Gud uten deg, but wouldn't it be better if they came to know him because of you? men hadde det ikke vært bedre hvis de ble kjent med Gud på And, grunn av and deg, that they would learn what he's about through you. og at de kan bli kjent om hvem Gud på grunn av deg, eller gjennom deg. Next one. Hans etterfølgere må ikke isolere seg fra de mange menneskene omkring dem som holder på å gå fortapt. De en del av menneskehetens store vev, og himmelen ser på dem som brødre og søstre til oss så vel syndere og troende. Kristi kjærlighet omfatter både de falne, de feilende og de syndige. Hver vennlig handling som ble utført for å løfte opp ett menneske omkring dem som har falt, og enhver barmhjertighetsgjerning som blir gjort, blir godtatt som gjort mot ham. If your mother was sick in the hospital, Hvis din mor syk på sykehuset, would you go visit her? ville du ha reist og besøkt henne? Would you try to help her? Ville du ha hjulpet henne? But don't you realize every person around us is part of our family? Men forstår vi ikke at hvert menneske rundt oss en del av vår familie? And not just the family of God in the Adventist church. Og ikke bare Guds familie innenfor adventmenigheten. We are brothers to sinners as well as to saints. Vi brødre til både syndere og troende. I am always ministering to the body of Christ because when I put together a human being, I am healing his body. Og jeg helbreder alltid Guds legeme på en måte, fordi hver gang jeg lapper sammen et menneske, så det en del av Guds And familie. people say, well, what can I do? Og hva kan jeg gjøre, sier mennesker. There's plenty to do. Det mer enn nok å gjøre. Alle kan finne noe å gjøre. De fattige har dere alltid hos dere, sa Jesus. Ingen behøver å føle at de ikke noe sted hvor de kan virke for ham. Millioner på millioner av mennesker holder på å omkomme, og de bundet i lenker av uvitenhet og synd. De har ikke engang hørt om at Jesus elsker dem. Do you know anyone who is in sin? Raise your hand. Someone who's Kjenner du committing noen sin som right i now. synd? Even if it's yourself, you know somebody, right? Selv hvis det selv, så kjenner du jo noen. If you know someone who's in sin, you have someone to reach out to. Og hvis du kjenner til noen som i synd, så har du noen å nå ut til. Let's take a look. Hvis vi var i deres sted, hva ville vi da ønske at de skulle gjøre for oss? Alt dette vi alvorlig forpliktet til å gjøre mot dem, så langt det står i vår makt. Jesus har gitt oss sitt liv for å opprette en menighet
som i stand til å ha omsorg for mennesker som nedtrykt av sorg og fristelser. Mange troende kan være fattige, ulærde og ukjente, men i Kristus kan de gjøre en gjerning i hjemmet, i nabolaget, i menigheten og enda på fjerne felter. Resultatene av dette vil bli like vidtrekkende som evigheten. It says you may be poor, uneducated, and unknown. Det står at du kan være fattig, ulært eller ukjent. You don't have to be a professional Du trenger ikke være noe utdannet to make a difference for eternity. til å gjøre en forskjell for evigheten. God has given each one of us talents, Gud har gitt oss alle talenter, and we are under the most solemn obligation to use those talents. og vi er virkelig forpliktet til å bruke disse Just talentene. last month, there was a call on the airplane Sist måned så var det et kall, eller ringte noen that på I en have fly, responded to dozens of times. som jeg har svart på mange, mange ganger på Will flyet. any health professional immediately ring their call light? Vil noen helsepersonell komme med en gang? I immediately rang my call light. Og jeg svarte selvfølgelig med en And I gang. didn't wait for someone to come, I got up. Og jeg bare spratt opp, jeg ventet ikke at noen kom. And I saw a young woman who was seizing and vomiting. Og jeg så en ung kvinne i anfall og som kastet opp. Do you know that many doctors don't respond to those calls anymore? Vet at det er faktisk mange leger som ikke svarer på You disse shake your head, it's true. kallene lenger. Det er Do you faktisk know sant. why they don't respond? Og vet du hvorfor de ikke gjør det? Yes, they're going to get sued. Fordi de kan bli saksøkt. They're working for nothing and they're taking liability. De jobber for ingenting og kan være... People could say, well, that person will be so grateful that you help them, they won't sue you, but what if they die? Men ikke sant, du kunne jo egentlig tro at disse menneskene er så takknemlige for at du hjelper dem, men hva hvis hvis de dør? What are their relatives going to think? Hva kommer de slektningene til å tenke? Many physicians I walk past, and I know they're doctors as I walk to these calls. Og mange ganger så går jeg forbi leger, og jeg vet at de er leger. In this case, I had another physician there, Jeg hadde en annen lege der sammen med meg, and he looked at me and said, dude, I'm orthopedic surgery, so this is you. og han kikket på meg. Jeg er ortopedisk kirurg, det er deg. He said, the last blood pressure I checked was in medical school. Siste gang jeg sjekket blodtrykk, det var på medisinstudiet. This woman was critically ill. Hun var alvorlig syk. I immediately rolled her on her side, Jeg rullet henne på siden, protected her airway. sjekket pusten. I had to start the IV myself Jeg måtte starte intravenøst selv. as they held her down as she was I det seizing. de holdt henne fast fordi hun hadde anfall. I prayed because she had no veins. Jeg ba fordi jeg fant ikke noen blodårer, I hit the vein on the first try. og jeg fant venen på første forsøk. I successfully spiked the IV bag and administered 4 emergency medications to her. Og jeg ga henne 4 sånn nødstilfelle-medisiner. Within 5 minutes, she was talking to me. Etter 5 minutter kunne hun snakke til Within meg. 10 minutes, she was walking around the plane normal. Og etter 10 minutter så kunne hun bare gå helt vanlig rundt på flyet. The problem was she was too normal. Problemet var at hun var for normal. When the paramedics showed up after I told them to ground the plane, Når jeg sa til dem at de måtte lande flyet og få ambulansepersonell komme, she's like, I'm going to my next flight. ja, jeg går videre til neste flyet. And I pled with her for an So- hour, Jeg tryglet henne i en hel time, and she still wouldn't listen. og hun ville ikke lytte. She was ungrateful, and she was actually angry at me. Hun var utakknemlig, og hun var ikke sint på meg. And I said, ma'am, Og jeg sa, you're not "Dame, going to like this. du kommer But ikke I til å like turned det." to the airline agent, and I said, as a physician, I do not recommend this woman board the next flight till she is formally evaluated. Og jeg sa til flypersonellet, som lege, så vil jeg ikke anbefale at hun kommer på flyet deres før hun er eksaminert ordentlig. And she said, you can't do that. Og jeg sa, du kan ikke gjøre det, And the sa han. agent said, he just did, ma'am. Og hun på flyet sa, han gjorde det nettopp. We're not going to deal with this at 30,000 feet. You're going to have to go be evaluated. Vi ser ikke på dette på 10 000 meters høyde. Du går på And she sykehuset. told me, you can't force me to go to the hospital. Og hun sa, du kan ikke tvinge meg til å reise til I said, sykehuset. you're right, I can't. Det har du rett i, det kan jeg You ikke. could stay here in the airport if you want. Ja, du kan bli her på sykehuset, på flyplassen. They won't let you board until you do. Men du får ikke lov til å gå på flyet før du har vært på sykehuset. She was very angry with Og me. hun var virkelig sint. But finally she went. Men til slutt så, heldigvis så gikk hun. You know, some people think, what a risk you took. Og noen tenker, for et risiko jeg tok, But I would do it over again. men jeg ville ha gjort det igjen. And some people would say, you know, what about if you got sued?
Og noen ville si, hva om hun hadde saksøkt deg? I would rather stand in court 1,000 times Jeg ville heller stå for retten i tusenvis av ganger, than stand in the judgment one day enn å stå i dommen en and gang. have God himself ask me, Og Gud selv spør meg, I gave you power as an emergency physician, du hadde makt til å gjøre det som en akuttlege, and you let my daughter die men du lot henne dø. when you could have saved her. Når du kunne ha reddet henne, Why did you do that? hvorfor gjorde du det? You knew the orthopedic surgeon could do nothing. Du visste at den andre legen, han kunne ikke gjøre noen ting. Why did you not help her? Hvorfor hjalp du henne ikke? You all know the truth. Dere alle kjenner til sannheten. How can you let your neighbors die Hvordan kan du naboen din la dø, without trying to save them uten å prøve å redde dem? when it is in your power to save them? Når det står i din makt å frelse dem. The reason I always respond Grunnen hvorfor jeg alltid svarer på slike is kall, because I'm often the only one with the power to save that person. fordi jeg er ofte den eneste som har mulighet til å redde den But in personen. the gospel, I'm not alone. Men i evangeliet så er jeg ikke den eneste. You can answer the call as well. Du kan svare på kallet. Next line. Det er fordi dette arbeidet blir forsømt at så mange unge kristne aldri kommer lenger enn til barnestadiet i sin åndelige erfaring. Lyset som var begynt å skinne i deres egne hjerter da Jesus talte til dem og sa, «Dine synder er deg forlatt», kunne de fortsatt og holdt levende ved å hjelpe dem som var i nød. Den rastløse energi som ofte er en fare for de unge, kunne ledes inn i kanaler hvor den ville bli til strømmer av velsignelser. Selve ville bli glemt i arbeidet til det beste for andre. People ask me, how can we save our young people? Mennesker spør meg, hvordan kan vi redde våre ungdommer? There it is, right there. Her står det rett Get ut. them involved in helping others. Få dem involvert i å hjelpe andre. But they will never learn to help others Men de vil aldri lære å hjelpe andre, as long as those of us who are older are doing nothing. så lenge vi som er eldre ikke gjør noen ting. If we're just sitting in the bench at church, Hvis vi bare sitter på benkene i kirken, dead in our sins. døde i syndene våre. The way to help others actually helps you. Det å hjelpe andre faktisk hjelper deg selv. You would forget yourself as you're doing others good. Selve ville bli glemt i arbeidet til beste for andre. Yes, I have things to be sad about, Ja, jeg har ting jeg er lei meg for, but I'm too busy helping other people. I don't have time to dwell on it. men jeg er alt for travelt opptatt til å hjelpe andre. Jeg har ikke tid til å dvele på de tingene. You don't need to be a doctor to show you care. Du trenger ikke å være lege for å kunne vise at du bryr This is deg. actually a letter I got while I was in Japan. Det var et brev jeg fikk mens jeg var i Japan. Tim, jeg syns at det du gjør er fantastisk. Jeg skulle ønske jeg kunne være der for å også hjelpe til. Min familie og jeg går gjennom en veldig tøff tid akkurat nå, og jeg trenger virkelig dine bønner. Jeg fortsetter med å gå til dåpsklassen og lærer mye. Jeg er evig takknemlig for alle råd jeg fikk av deg. Jeg ville ikke ha vært på dåpsklassen hvis det ikke hadde vært for din oppmuntring. This is one of the students at one of the academies I did Week of Prayer at. Det er en av elevene på en av de videregående skolene jeg har vært og hadde bønneuke. And actually, earlier this year, her mom, who has never gone to an Adventist church, came to hear me preach for the first time. Og tidligere i år så var moren hennes og kom til en av talene mine uten at den hadde vært en adventist noensinne før. I actually had someone else send me a video as well. Noen sendte meg faktisk også en video. Tusen takk, Dr. Tim, for at du kom til vår skole. Hvis du ikke hadde kommet, ville jeg ikke ha tatt denne bestemmelsen i dag. Jeg takker deg. I was so thankful for my brother Jeremy. Og jeg er så takknemlig for min bror Jeremy. You know, this is a monument that is on the top of the hill in the worst area of Japan. Dette er et monument som står på en haug i det verste området i Japan. And the writing on the monument will be my appeal to you. Og det som står der vil være mitt appell til dere. On this monument, written in 4 different languages, is the message, may peace prevail on earth. Og det som står der i 4 språk er måtte fred vinne på jord, eller fortsette Everyone på jorden. has a goal. Oh, I want to create world peace. Alle har som mål at jeg har lyst til å skape fred på verden. I want to make everybody happy. Jeg vil at alle skal være lykkelige.
Peace will never come through strength of arms. Men fred vil aldri komme gjennom våpenkraft. Peace will never come through technology. Fred vil aldri komme gjennom teknologi. Peace will never come if we eliminate all disease. Fred vil heller ikke komme hvis all sykdom vil være borte. Peace will not come as a result of feeding everybody or educating everybody. Det vil heller ikke komme hvis vi mater alle, eller gir mat til alle, eller gir dem utdannelse. There is only one antidote for the sufferings of earth. Det er bare ett motgift mot all lidelse And på that is på the jorden. gospel. Og det er evangeliet. That is Jesus Christ. Det er Jesus. That is the only way that peace will one day prevail on earth. Og det er den eneste måten at fred kan vedvare på jorden. Will you be a part Vil du, of være, that peace? vil du ta del i det? Let's close with this passage. La oss avslutte med dette avsnittet. This is how heaven will be restored one day on earth. Det er hvordan himmelen vil bli gjenopprettet en gang på jorden. Guds kjærlighet gir seg til kjenne her på jorden ved kjærlighet til mennesker. Det var for å innpode denne kjærligheten i oss og gjøre oss til barn av en familie at herlighetens konge ble ett med oss. Når hans avskjedsord blir oppfylt, dere skal elske hverandre som jeg har elsket dere, da har han oppnådd sin hensikt med oss. Da er vi skikket for himmelen, for vi har himmelen i våre hjerter. We will be ready for heaven Vi skal være klare og skikket for himmelen when we love others as Jesus loved us. når vi elsker andre slik som han har elsket oss. It's that simple. Det er så enkelt. But maybe you say, well, I don't hurt anybody. Men kanskje du sier, ja, men jeg skader jo ingen. I didn't send the disasters. Jeg har ikke sendt katastrofene. You know, I just live a good life. Jeg lever bare et godt liv. And this is what will happen to you. Det er det som vil skje. På dommens store dag skal de som ikke har arbeidet for Kristus, de som har latt seg drive av strømmen, som bare har tenkt på seg selv og sørget for sine egne behov, av hele jordens dommer blir plassert sammen med dem som gjorde urett. De får den samme dom. If you are not helping those around you, Hvis ikke du hjelper de som er rundt deg, you are not part of the solution. så er du ikke en del av løsningen. You are part of the problem. Du er en del av problemet. And God will judge you Og with Gud, those who did evil. og Gud dømmer deg på samme måte som de som gjorde urett. If you just spent your entire life caring for your own, caring for your family, doing your 9-to-5 work for yourself, Hvis du bruker hele livet ditt til å tjene penger til familien, ta deg av familien, gå på jobben fra 9 til 3, while you ignored the people that were dying around you, mens du ignorerer menneskene som dør rundt deg, maybe not hit by a tsunami, kanskje blir de ikke slått ned av en tsunami, but they were drowning in the tsunami of sin. men de drukner i en tsunami av synd. And they will say to you, you never told me a word about Jesus, Og de vil fortelle deg, du har aldri sagt et ord om Jesus til meg, but I was your neighbor my whole life. men jeg var naboen din hele mitt liv. You will be placed by the judge of all the earth as lost. Da vil du bli plassert sammen med de fortapte. And from his decision, there will be no appeal. Og det er ikke noe du kan appellere til. As we close, I have only one question for you. Jeg har ett spørsmål i det vi avslutter. Only one appeal. Bare ett. How will you answer God's question? Hvordan vil du svare på Guds spørsmål? Let's kneel for prayer. La oss be. Loving Father in heaven, Kjære himmelske Far, thank you that we don't have to fear the judgment takk at vi ikke trenger å være redd dommen, as long as we have you in our hearts, så lenge vi har deg i hjertet vårt, as long as we are following in your footsteps. og så lenge vi følger i dine fotspor. Lord, forgive us for not reaching out to those who are drowning around us. Herre, tilgi oss når vi ikke når ut til de som drukner rundt oss. As we look at our lives, Lord, we are convicted. I det vi ser på livene våre, så er vi skyldige. If we look at maybe 95% of our activities, they are all either for us or for our family or our friends. Hvis vi ser på livene våre, så er 95% av tingene av tiden vi bruker til oss selv, familien vår eller venner. But what about those who don't know Christ? Men hva om de som ikke kjenner deg? Where is our work for them? Hvor er jobben vår for dem? What about those who are suffering and dying? Hva med de som lider og som dør? Lord, if we were in their place, what would we want? Hvis vi hadde vært i deres sted, hva ville vi ha ønsket, Herre? Help us to remember that the judgment is very simple, Hjelp oss til å huske at dommen er veldig enkel, and every one of us can understand it. at alle kan forstå det. I pray, Lord, that would be more than understanding,
Men jeg ber, Herre, at det mer enn å forstå, but there would be now a decision to act. men at vi også kan bestemme oss for å gjøre en handling. And as we reach out to save others, Og i det vi når ut til å redde andre, we will have no fear of the judgment, så vil vi ikke være bekymret for dommen lenger. because it's as we save others that we ourselves are saved. Fordi i det vi frelser andre, vil vi selv bli frelst. May we be able to face the judgment, Lord, in total peace. Må du hjelpe oss at vi kan stå i dommen fullstendig fredfull. We thank you in Jesus' name. Vi takker deg i Jesu navn. Amen. Amen.